Nå skal vi sette en ligning på prøve, eller vi skal kontrollere at svaret i en ligning stemmer. Her ser dere en ligning som er løst. Vi skal ikke tenke på fremgangsmåten i en ligning når vi skal kontrollere svaret. Når vi skal kontrollere svaret, så skriver vi bare opp at vi har en høyre side og en venstre side. Det betyr at vi har en høyre side og en venstre side av en ligning, altså venstre og høyre side av et likhetstegn. Så når vi skal sjekke svaret, så skriver vi sånn her. Du kan gjerne skrive høyre side, venstre side. Jeg skriver bare forkortelsen. Og når vi skal sjekke svaret, så skal vi bare skrive selve oppgaven, altså første linje. Det er bare den vi skal skrive opp. Så jeg skriver da hva som står på... Oi, for å få bort den sånn. Jeg skriver da det som står på venstre side av likhetstegnet. Jo, det er 5x. Og på høyre side av likhetstegnet, der står det 3x pluss 10. Så nå har jeg skrevet første linje av ligningen, men i stedet for å skrive er lik, så står det bare en sånn strek da. Så husk på at du skal ikke bry deg om fremgangsmåten i ligningen, den er du ferdig med. Vi skal bare sjekke om svaret er riktig. X er lik 5 har man kommet frem til her. Så når jeg nå sjekker, så skriver jeg da første linjen, og så nå skal jeg skrive den på en gang til, men jeg må bytte ut X med 5. 5X betyr jo 5 ganger X, men i stedet for X så skriver jeg 5. For det er det vi tror X er her. På høyre side så står det 3 ganger x. Jeg må bytte ut x med 5. Og så står det jo pluss 10. Men jeg regner ut. 5 ganger 5 står det at det skal bli 25 da, på venstre side. Ok, da har jeg regnet ut venstre siden. Og for da har jeg satt inn x er lik 5, og da blir venstresiden i ligningen 25. Nå skal jeg sjekke høyresiden. Ok, 3 ganger 5 er 15, pluss 10, ja, det er altså 25. Så nå har jeg sjekket, jeg har regnet ut begge sidene i ligningen ved å bruke x er lik 5. Og når jeg har brukt x er lik 5, så har jeg funnet ut at venstreside ble 25, og høyreside ble 25. Og så lenge verdiene var lik på begge sider, ja, men da stemte det at x er lik 5. Derfor så kan jeg nå under her skrive, jeg må bare dra den litt opp sånn at jeg får plass. Sånn. Så under her kan jeg nå skrive at venstre side er lik høyre side, og så lenge verdien på venstre side og høyre side er lik, så stemmer det at x er lik 5. Det stemmer. Så hvis du skriver noe sånn her, så har du da vist at stemmer at svaret ditt ble x er lik 5. Og du har kontrollert ligningen.